Du tar ikke med deg Excel på eksamen, så da kommer jeg til å vise dere en annen teknikk som dere kan få på eksamen. Den kommer nå. Men du gjør det akkurat det samme. Men da estimerer variablene på følgende måte. Først, tilnærming er dette. Som et alternativ, i stedet for å bruke regresjon altså, så bruker jeg følgende oppsett. Jeg har 3 år historisk informasjon. Jeg har gjennomsnittlig aksjeavkastninger. Jeg har dividender. Jeg har totalindeksen og dividendeavkastning i snitt knyttet til totalindeksen og avkastning på obligasjoner. Og da må vi anta at dette er statsobligasjoner som er delvis risikofri. Sånn. Så den siste blir ofte da relatert til risikofri rente. Beregninger. Forventet avkastning, så bruker jeg her i dette tilfellet ikke et vanlig gjennomsnitt. Jeg bruker et geometrisk gjennomsnitt. Og da må dere merke dere forskjellen. Og de som ikke vet forskjellen, de sjekker det opp. Og måten jeg gjør det på her, det er såpass enkelt at jeg sitter og ser på det han begynner med for 3 år tilbake, og kan det blitt nå. Så husker jeg på at det er en vekstfaktor, 1 pluss G, og hvor mange år har gått? 3. Så det er 1 pluss G oppheide i tredje. Så hvordan kan jeg nå fra 139 til 185 i løpet av 3 år i snitt, geometrisk gjennomsnitt? I dette tilfellet så blir det oppheide, altså 185 delt på 139, oppheide i en tredjedel. Egentlig så er det tredje rota av det tallet. Sånn. Men det er mye enklere for dere å bruke kalkulatoren når dere vet dere opphøyer tall i en tredjedel. For det har du lov til. Enkelt opphøyer tall, et annet tall med et desimaltall. Det skulle ikke være noe problem. Og her er jeg så snill at jeg har funnet ut at det blir akkurat 10%. Sjekk! Hvordan skal dere gjøre det her, og sjekke at jeg har regnet dette riktig? Så dette er da en, kan ikke si, det vi kan forvente av avkastning til selskapet, og i dette tilfellet, selskap A. Så går jeg på dividendeavkastningen, som vanlig har gitt i dette selskapet, 7 på 139, første år, 8,5 på 147 andre år, så det er avkastningen, ikke sant, jeg finner. Og så tar jeg snitt av de årene der. Så jeg tar det, jeg sier summen, 0,217 deler på 4. Og her bruker jeg da det aritmetiske snittet. Og jeg må gjerne mikse det, det gjør ingenting. Om dere da bruker aritmetisk snitt på den første også, så har ikke jeg noe stort problem med det. Men det blir litt annerledes enn 10%. Noe litt forskjellig, men det går greit. Så får du 5,4 på den, og da har du til sammen 10 pluss 5,4, så cirka 15,4 har du for dette selskapet av i historisk avkastning. Og det er litt greit. Nå må du huske på hva jeg søker etter. For jeg søker etter beta. Jeg søker ikke etter avkastninger. Husk på, jeg har en ligning. Og hvis jeg tjener A, tjener risikofri rente, og jeg tjener RM, ja, men da finner jeg beta. En ligning er en ukjent. Og det må du ikke lære dere å tenke på. Har jeg en ligning? Klarer jeg å identifisere alle nær som en? Ja, men da har jeg en løsning. Har du 2 ligninger, så kan jeg 2 ukjente. Har jeg 3 ligninger, så kan jeg ha 3 ukjente. NB. Så da går jeg bare videre, og da går jeg løs på totalindeksen. Først, bare oppsummerer disse to sammen. Så markedsporteføljen. 8 pluss 4,75 er 12,75. Så tar jeg disse her obligasjonene. Og deler på 4. 8%. Ja, men da har jeg ERA, jeg har RF, jeg har RM,
Sett inn. Beta 1, 5, 6, 3. En ligning, en ukjent. Det eneste du må bare passe på, at du må løse den ligningen etter å sette inn tallene. Han står ikke, beta er lik. Beta 1 står til slutt, dessverre. Men det klarer dere. Så dere må ommøblere litt uttrykket. Sjekk at dere får det til. Flytte litt over mellom likhetstegn og sånt. Forutsetninger. Jeg går ikke gjennom det. Jeg vil bare bruke siste ord. KVM er fortsatt i bruk den dag i dag. Han ble identifisert tidlig på 60-tallet. Jeg har nevnt en av dem. Sharp, Lintner og Mosin. Sharp og Lintner ble også koblet til porteføljene, porteføljeteorien. Så det fikk Nobelprisen. Det ble ikke, ble ikke knyttet til Mosin. Og Mosin døde i 86. Så han hadde ikke fått den Nobelprisen. Så det er ikke veldig mange nordmenn som har fått Nobelpris. Men de fikk en Nobelpris i en øy her forleden også. Men det var ikke økonomi akkurat. Det var hjerneforskning av alle ting på NTNU. Ikke sant? For en status for NTNU. Ohoi! Fantastisk. Så vi har vel Frisch, Hovelsmo. Dere vet hva dere sitter i. Sånn. De har begge Nobelpris i økonomi. Men det ene er de få av oss noen som har fått det. Sånn. Jeg var en tur på University of Chicago. Og Harper School of Business står utenfor. 1895. Så blir jo Harper bare en del. Han heter nå Booth School of Economics, fordi Booth dedikerte $1.5 billion til University of Chicago. Fantastisk. Så han fikk navnet sitt på hele skolen. Sånn. De har 86 stykker i. 86 stykker. Det er ikke bare i økonomi da. La oss si det sånn. De har også fått det til at han Obama gikk der. Så han henger på veggen der. Ok, det var avsporing. Sånn. Vi holder oss til det vi er på. Men dette ene av det vi kan i hvert fall skryte litt av vi har klart å få til. Også fra Norge. Men Mosin hadde sin utdannelse fra USA. Det må vi bare si. Han hadde sin PhD derfra. Eksempel. For nå avslutter jeg. Kanskje si selv det, så er veldig mye mer. Tror jeg har fått med meg det aller meste. Det er dere som nå må dra dette til dere. Sånn. Og bruker det i forbindelse med oppgavesammenheng og så videre. Resten er vel stort sett kos. Jeg skal likevel bare gi dere noen eksempler her på hvordan vi kan bruke dette. Hvis vi ser litt på en sånn enkelt opplevelse som vi har her. To selskaper, D og J. De har korrelasjoner med markedet og en portefølje. I porteføljen, hva bør vi satse på? Ja, det som er viktig her å få fram, det er porteføljen vi snakker om. Og så legger dere merke til hva som står her. Det vil være ubetydelige andeler
fordi at det vil uansett bli små I den totale porteføljen, så verdien veier lite. Ja, ja. Nå kan jeg I hvert fall stryke den. Kan jeg det? Det ikke den jeg må stryke. Hvem jeg kan stryke? Ja, for du... Jo. Hvorfor? Fordi andelen liten. Når vi har en andel på 0,01, hva skjer når du ganger 0,01 opphøyd I andre? Det blir et betydelig mindre tall. Så den vekk. Den stryker. Så da har jeg igjen den der blir jo en opphøyd I andre. Den der blir jo veldig liten. Så hvis jeg har en opphøyd I andre, ja, men det blir jo en. Så der står det et tall foran. Den kan vi bare ta vekk. Og så ser vi på den der totallet, den kommer. Den kan må jeg ta med meg. Den jeg lærer litt liten med. Den der da. Ja, den blir jo en. Så det står et tall der også. Så den också kan tas bort. Så har jeg med meg 0,35 og 0,16. Det det som relevant her. Ok? Så gjør det samme for jobb for Janko, Jod. Så hva vi havner der. Det som relevant her, som dere ser forskjellig, det 0,35,016. På den ene, det vil si at du har en relevant risiko på 5,6%, mens I Janko, der har du en relevant risiko på 6,3%. Og når det står her at målsetningen for oss å få sigma P, det vil si porteføljens totale risiko, så lav som mulig, hva velger du? Ja, du velger ikke den. Som Du går for den med lavest korrelasjonskoeffisient. Det vil si D. I dette tilfellet. Jeg har også med meg, du kan også feie til den samme betraktningen, kutt ut P med M og gjennomføre det samme. Det gjør dere på egen hånd. For det en portefølje til. Det en portefølje med markere. Og hvis dere I stedet for å bruke PH, bruker M, ja, så velger dere Janko. Sjekk det. Det blir deres jobb. Og I spørsmål B, så spør jeg meg selv, kan vi bytte ut dette? Hvem det som gir da... Vilken avkastning? Ja, det hendelsvis du må bytte ut beta J med og bytte beta D. Ja, men det har vi jo etter hvert begynt å finne. Fordi, hva beta en definert som? Ja, det bare å sette inn sigma J ganger korrelasjon og sigma D med korrelasjon. Da har du beta en definert. Det eneste jeg vil ha føyt til her, jeg ser det. Du har lov til å kritisere meg for den der. Og sette en brøkk her. Og så må dere ha sigma M under. Det gjelder på begge to da. Sigma M. Den falt ut. Beklager. For det ikke definisjonen fullverdig. Men sammenligningen jo identisk, fordi at det likt I begge tilfeller. Amen. Bare gjør det. Sett inn sigma M, slik at definisjonen der blir riktig. Av betaen. Så, hvis vi likevel ser på det, så legger vi merke til at jod har langt lavere beta, 7,5, I dette tilfellet, og høyest forventet avkastning under det, enn under jord. Så, når vi vet at vi krever den avkostningen til selskapet,
så må dere merke dere at avkastningskravet til jod er langt lavere enn avkastningskravet til D. Så D er langt mer risikofylt enn J. Det eneste her, må bare passe på å se hva som varierer, og hva som er relevant å sammenligne. Så denne må jeg passe på å rette opp, altså. Skubbel sak. Ja, ja. Så kommer det to spørsmål. Vi krever en veldig diversifisert investor, så det er veldig viktig at vi har det med som forutsetning. For hvis ikke han er det, ja, så har vi et problem. I tillegg så må han være risikoavers. Men det forutsetter jeg implicit. Han vil ikke være veldig diversifisert hvis ikke han er risikoavers. Da vil han sitte med en enkel aksje. Da har han risikopreferanse. Så vil det relevante risiko må være ulikt for aksjonærer eller kreditorer. Ja. Men merk dere at aksjonærene har en portefølje. Merk dere også at bankene som sitter og låner ut til veldig mange bedrifter er diversifisert på sin måte. Statoil, som har veldig mange oljebrønner, når de selger oljen sin, det er også diversifisert. Hvorfor? Det blir ikke produksjonsstart på alle brønner. En kan blow out, men resten produserer. Det er samme som når du selger på ett marked kontra mange markeder. Du er diversifisert fordi korrelasjon mellom markedene er ikke pluss en. Ledelsen derimot har små muligheter for diversifisering. Sier vel seg selv, de kan ikke være ansatt i ledelsen av mange selskaper. Så det å gå inn og bli leder, folkens, kutt det ut. Det er for risikofylt. Kjøp aksje! Slipp unna risiko! Portefølje! Jeg var litt på kant, men sånn. Men dette må du gjennomsyre dere i tankegangen. Uansett hva dere gjør. Så dette her er en veldig viktig argumentasjon. Det er samme som at til og med høyskolen her tenker sånn. Hvorfor tror du det er noen som har flere studier? Hvorfor tror du en bedrift som Brunvoll, for eksempel, har en eiendom i Oslo? Overskuddskapital. Plasser det slik at de har ikke en korrelasjon med øvrig aktivitet på pluss 1. Boligmarkedet samvarer ikke med propellproduksjon. Til pluss 1. Risikoen for det. Men her er et veldig viktig spørsmål. Skal selskapet diversifisere? Eller skal investorene diversifisere? Og da er ikke det tvil i min sjel. Selskapet skal kun holde på med det de har som hovedgeskjeft. Fordi eierne kan diversifisere på egen hånd. Det er et ekstremt viktig argument. Fikk dere med dere det? Jeg er også ute og spørre. Skal selskap redusere sin egen risiko? Tvilsomt. Fordi risikoen er diversifisert på eiers hånd.
Han har nemlig en portefølje. Og det er derfor de allerede i porteføljen at de har den risikoprofilen som de har. Da må ikke de begynne å tulle. Men hvem er eier hos høyskolen? Ja, det er staten. Så vi må diversere på egen hånd. Tror vi. Selvfølgelig. En eier. Det er problematisk. Samme som, hvordan skal DNB forholde seg? Hvor mange aksjonærer har DNB? En. Norske stat. Det er et problem. Ja, det er et problem. Ok. Nok med det. Når vi kom til stykket på vei der, så slutter jeg bare med den her. Følg nå med. Si ikke et ord. For dette oppsummerer alt. Tenk på avkastningsformelen vi startet med. Den står der, øverst. Det er P nå minus i går delt på i går. Det er en dags avkastning. Eller ett års avkastning. Skriv det enkelt. Neste linje. Antar vi at dividendet ikke utbetales, så blir han enda enklere. Så gjør vi til KVM. Hva er jod? Jo, det er jo den at den avkastningsformelen kan erstattes med KVM. Ja, gjør det da. Se hva jeg får. Så prisen, folkens. Ser du ikke prisen i dag? Det er fremtidig pris. En periode. Neddiskontert med 1 pluss KVM. Og alt var på plass. Alt falt på plass. Enkelt? Yes. Veien? Problematisk, kanskje? Ja, kanskje. Men du var den. Komplett. Så der vi startet, der sluttet vi. Husk risikofritt. Legg merke til at, det kan jeg bare føye til. Ser dere at oppe på brøkstreken så står det en expectation. E. Forventet pris. Og det må jeg ha, fordi at verden er risikofylt. Så husk på hva som står risikofritt. Jeg har KJ unna. Hva er KJ da erstattet med? Jeg har erstattet med KVM. Men for å få KVM komplett, så må jeg legge til 1 i begynnelsen. 1 pluss. Ferdig. Som relaterer pris i periode 0 med en risikojustert pris i periode 1. Forventes en pris i periode 1 som tilsier en høyere P0-pris, er aksjen undervurdert, og bør dermed kjøpes. Akkurat! Han ligger over markedsavkastningslinjen. Haha. Igjen, komplett. Så då må dere, nå er det jo da gjenstår til dere det at dere må kikke litt på oppgaver og slike ting. Men dere ser at oppgavene er ikke komplisert i forhold til risiko.
Lær dere bedre definisjonen. Klarer dere å komme frem til risikogjort avkastning, så det eneste dere trenger å kunne i tillegg til det her, det er nåverdiformen. Og så husk på at når dere beregner internrente, så må dere alltid sammenligne internrenten med den risikojusterte kapitalkosten. Ligger noen oppgaver som blir dekket i dag? Han blir gjennomgått i dag. Alle sammen. Kan jeg ta disse, og så vil dere få oppgavesett 2 neste gang. Slik at når det gjelder oppgave til porteføljeteorien og til KVM, så blir det gjennomgått. Nå etter forelesning. Nå skal vi, det som skjer nå, det er mer en diskusjon, en sånn konkret ting. Men det er noe med innsikt som jeg må gi dere i løpet av kurset. Og nå prøver jeg å gi dere en viss formening om hvorfor vi har finansielle markere. Og hva slags type markere vi har. Det skal jeg se på, og så skal jeg se litt på gjeldsgrad til bedriftene, for dere vet at bedrifter har ulik gjeld og en kapitalstruktur. Og vi skal ha en plausibel forklaring på det, og så skal jeg også gi dere en viss innsikt i hvorfor det utbetales utbytte, og hvilken effekt det har på bedriften. Det er i hovedsak det jeg skal dekke fremover. Og så før jeg avslutter semesteret, så må jeg gi dere noen eksempel på hvorfor et pure risk market can exist. Altså, hvordan i all verden kan et marked kun av risiko oppstå? Og ingenting med avkastning her. Kun risiko. Og det er like viktig som vi begynner å kjøpe aksjer. Og det har ingenting med aksjer å gjøre. Det har kun med risiko å gjøre. Og da er vi inne i opsjoner. Så det jeg skal begynne litt forsiktig med i dag, det er denne betraktningen som står her, financial decisions, finansielle beslutninger, og hvilke typer finansielle markeder vi har. Og dette er det vi som økonomer må forholde oss til. Vi må ikke påstå at vi er ingeniører eller noen ting sånn. Vi er økonomer, og vi må forholde oss til hva en økonomisk verden tilstår. Og hvis dere skal ut og jobbe i en bedrift, så må dere også ha en formening om hva er deres omgivelse her? Hva er det dere ser rundt dere som ligger åpen for enhver bedrift? Det er dette her. Så her ligger det securities and contracts. Altså verdipapirer og kontrakter. Til og med en kontrakt for bygging av en båt, en propell, et lysarmatur. Ja. Nei, hva som helst. Så må dere igjen passe dere at securities, sånne kontrakter, det består av 2 viktige ting. Det er disse her de vanlige verdipapirene, basic, securities, verdipapirer, basis, aksjer. Jeg skal gå videre nedover. Det er equities, aksjer. Er det andre equities? Ja, det er andre også. Sånn preferansekapital og slike ting som det er. Aksjer som har preferanse for penger.
sånn enkelte eiere har. Men vi kaller det, det holder med aksjer. Men så har du fixed income. Hva er det? Obligasjoner. Og det kaller vi på engelsk bonds. Og dermed så har vi ofte en fotskrift på alle slike formler og nyttebegreper. Det er fotskrift B for bonds. Og det er vel også da veldig ofte knyttet til, i stedet for gjeld, som vi bruker G til, så blir det ofte også brukt debt. Sånn. På engelsk. Det er fotskrift. Merk dere også at fixed income er knyttet til investeringer med deposits, altså innskudd i banker. Men du også kan låne i banker. Og hvis vi er heldige, så er avstanden mellom innlån og utlånsrente like null. Og det kan vi i alle fall forutsette, selv om vi vet at det ikke helt stemmer. Så er dette med equities, som jeg har sagt, stocks. Og det er et godt utviklet marked, både inne her og i andre land. Men så er det noe viktigere. Og det tror jeg ikke er så mange som ser. Det er noe vi kaller derivatives. Det å derivere ting. Derivatives. Hva tror du finans har vært så innovativ for? Derivatives. Derivata på norsk. Hva er det? Ja, det er utledede instrumenter. Hva er det utledet av? Jo, noe underliggende. Hva er det underliggende? Jo, underliggende kan være en aksje. En annen underliggende obligasjon. Hva som helst. Strøm. Valutakurser. Olje. Ja, bare fortsett. Til og med kaffe. Til og med hvete. Fraktrate. Bare jeg har et marked. Bare du har et marked for det. Der vi kan få en fast pris hver dag. Til og med for kull. Og så har jeg sikkert følt med i media i det siste. Jernmalm har gått fra $180 til 80. Hvorfor? Risiko. Og nå klager de på at prisen er så lav. Men hvorfor har ikke de sikret seg da? Nå må de legge ned. Er de idioter eller? For det er jo akkurat det vi har et risikomarked for. At de skal sikre seg slik at de ikke må legge ned. Men igjen, hvem tror du sitter og leder disse her teknologibedriftene? Det er i hvert fall ikke økonomer. Det er en teknokrat. Han har aldri hørt om et derivat. Men det forventer jeg at dere gjør. Så vi må vite. Det krever en viss kunnskap for å gå inn i sånne posisjoner. Og det må dere også kreve at dere har når dere går inn i sånne posisjoner. Så blir dere utsatt for kritikk. Så her har vi med oss opsjoner som jeg har bare delt ned i noe som jeg kaller calls, kjøpsopsjoner, og puts, mulighet for å selge noe, salgsopsjoner. Så har vi noe som vi kaller swappe, og noe som vi kaller også sånn fremtidsterminmarkedet, altså på termin, fremtidsrettet. Jeg kan faktisk inngå en avtale jeg i dag om en valutakurs om ett år. Det får de med bankene. Den får vi. Jeg kan til og med låne i dag for et lån som jeg har bruk for om ett år. Og så betale tilbake igjen om 5 år. Bare gå og snakke med banken. Jeg får det. Jeg får det.
en terminhandel. Så jeg sier litt først om markedet. Bond market. Så hva er det for noe? Det er ikke annet enn et dokument. Og det er en sånn obligasjon gir det faktisk en fast forhåndsbestemt betaling. Altså forhåndsbestemt i dag. På et fremtidig tidspunkt. No risk. Og det fremtidig tidspunkt kalles ofte forfall. Maturity. Og det to sider på en sånn obligasjonskontrakt. Husk på at den som da selger en slik, eller går inn i en slik kontrakt, han skal betale den på et fremtidig tidspunkt. The debtor. Og the creditor. Creditor. Han som får det på et fremtidig tidspunkt. Så jeg kan avtale i dag om at jeg kan gi, hvis jeg, en sånn obligasjon, sier at jeg kjøper en obligasjon i dag, ja, men da vet jeg at jeg får et visst beløp om et år med 100% sikkerhet. Da vet du hva slags posisjon jeg har. Jeg er kreditor ved at jeg kjøpte den obligasjonen. Men det er en pris til den obligasjonen. Vi klarer å være det. Så vi må ha priser. Så hvis dere er interessert for å kjøpe et sånt marked, så kan vi gå direkte inn på. Og det er interessant her. Se på den nettsiden der. Se hvilke selskaper som er der. Det er energiselskapet. Agder Energi. Fosse Kompani. Skal jeg se om jeg finner Tafjord her også. Det er mange sider. Shit. Her er så enormt mange. Se, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10. Kanskje litt stemmer der også. S. Etter S kommer T. Bom. Så jeg må inn på 8 for å finne. Jeg mener at Tafjord har 4 obligasjonslån. T-A. Tafjord Kraft 1, 2, 3, 4. Legg merke til prisen, dato og hva tiden får falle. 16.30.16. Så hva har jeg brukt disse obligasjonene til? Ja, for å skaffe seg kapital. Men de må tilbakebetale disse pengene i 2016. Det står det. Sånn. Alt står der. Jeg står også nøyaktig hvor mye de skylder. Og der kan dere merke dere at energiselskapene, det er gjengangere her. Jeg mener Eidsiva for eksempel har opp til 16-17 slike kontrakter. Derfor er jeg faktisk i mindretall. Så det er Eidsiva Energi. Så det bruker rett og slett dette som et marked for å skaffe seg kapital, altså. For de har noen håpløse eiere. Hvem er eiere til disse energiselskapene? Jo, kommunene. Tror du de har kapital til å gå inn på egenkapital, sier de? No chance. Så de bruker sånne, dette markedet til det. Så jeg går ned igjen. Vi er tilbake. Da sier ikke mer om bond. Stokk. Aksje. Hva dette er for noe? Og hvis dere da vil, bør ikke si så veldig mye, for dette kjenner dere til. Og utbytte, det er nevnt. The stockholder can sell the stock to another person, til en annen person. Kjøpe en aksje og selge litt, og selge den på en senere dato, kan både vinne og tape penger. Det er alltid om kursen går opp eller ned. Hvis du kjøper den, så er du lang. Selger du den, så er du kort. Men da må du passe på når du er kort. Det har du lov til. Så,
Det er derfor bobler oppstår. Fordi de er regulert. Det er jo ikke lov å gå kort. Det er en katastrofe. Men det er klart. Hvis det er jeg som spekulant, så kan jeg spekulere på at markedet skal falle. Og da kan jeg drive markedet nedover. Det er det de ønsker å stoppe, vet du. Og det er derfor alltid en positiv drift ofte i aksjemarkedet. Og det er derfor det oppstår sånne bobler. Og så plutselig sier det, bang! 25% rett ned. Men Oslo Børs, gå inn og se på. Jeg kan ta det opp til dere. Oi, så klokka går da. Her har dere bare en sånn enkelt eksempel på en aksjemarked på en del selskaper på Oslo Børs. Mye rødt, noe grønt. Men du ser AGR Group har gått opp med nesten 22% i dag. Fantastisk. Det er sjelden å så sånne stygge haler. Legger dere merke til det? Disse halene. Her er et Naur. Har gått opp med 9,8%. Ja. La oss ta den ned. Jeg tar også med meg dette terminmarkedet. Hva er det for noe? Les det til neste gang. Opsjonsmarkedet. Så vil jeg gi dere en kort definisjon på hva som er et effisient marked. Og så til slutt så vil jeg bruke lite grann tid på renta. Revisited. Another time. Another approach. Renta er noe dritt. For det er så mange begreper der. Så det må vi få med oss. Så det blir dekket da neste tirsdag. Renta, det er noe til å hjelpe dere, både meg og andre med. Fordi at dere må låne penger. Og ved å kjenne denne her som jeg har the term structure og interest rate, så kan jeg rett og slett bestemme meg om jeg vil låne langsiktig eller kortsiktig. For når jeg kjenner helningen på termstrukturen, yielden altså, så vet jeg når tid det er gunstig å låne kort eller langt. Det skal jeg fortelle dere neste gang. Ha en fortreffelig onsdagskveld.